I denne oppgaven her skal vi bruke Gauss-eliminasjon til å avgjøre om systemet er bestemt, ubestemt eller selvmotsigende. Og systemet refererer da til det ligningssystemet. Og vi minner oss selv på at et bestemt system har én løsning, et ubestemt system har uendelig mange løsninger, og et selvmotsigende system har ingen løsninger. Og den ene løsningen, det er da det punktet der de to linjene krysser hverandre. Det var et veldig stygt kryss, men... Ok, så vi skal bruke Gauss-eliminasjon. Da må vi sette opp en matrise, og vi lager da totalmatriser til dette ligningssystemet. Vi har koeffisientene 1 og minus 2. 1 og minus 2, og vi har 3 og 4 her. Og så har vi konstantene 4 og 7. Så her har vi totalmatriser til ligningssystemet. Og vi skal Gauss-eliminere det. Da er vi ute etter å få det på trappeform, så alt under her, altså den treeren her, den skal bli 0. Så da må vi gange 1 med minus 3. Så jeg tar frem en ny farge. Vi ganger 1 med minus, vi ganger med minus 3, og plusser det på i den linja her. Så da får vi 1, minus 2 og 4. Det er ingenting som har skjedd med den første linja. Men i andre linje så får vi 1 ganger minus 3, og minus 3 pluss 3, det er 0. Minus 2 ganger minus 3, det er 6. 6 pluss 4, det er 10. Og 4 ganger minus 3, det er minus 12. Og minus 12 pluss 7, det blir minus 5. Og da har vi jo egentlig bare skrevet ligning 2 på en ny måte. Vi har skrevet det som 10y er lik minus 5. Og hvis vi løser det med hensyn på y, så får vi minus en halv. Og den linja, den vil være en rett linje uten stigning, for vi ser, vi kan jo skrive det som 0x minus en halv også. Og det vil si at vi har null stigning, for koeffisienten på x-leddet er jo stigningstallet når vi har det på denne formen. Så den vil bare være en rett linje som ikke stiger i det hele tatt, og som krysser y-aksen, der y er lik en halv. Og det er jo nøyaktig der. Og går videre sånn. Og det vi vet om et bestemt system, det er jo at vi har to eller flere linjer som har ulik stigning. Så hvis vi finner ut at den første ligningen har en stigning i det hele tatt, så vil jo de to linjene møtes på et eller annet punkt, og det punktet vil jo da være løsningsmengden til et bestemt system. Så det skal vi finne ut nå. Hvis vi tar ligning 1 og løser det med hensyn på y, så får vi det i kjappe trekk. Y er lik en halv x. Prøv å skrive det litt penere om. Y er lik en halv x minus 2. Det er bare første ligning omskrevet med hensyn på y. Så da har vi jo kryssningspunktet minus 2. Det blir der. Og så har den stigning på en halv. Og allerede der, siden vi har to forskjellige stigningsverdier, altså to forskjellige koeffisienter på x-leddet, så vet vi at de to linjene her kommer til å krysse hverandre. Så vi har stigning på en halv, det vil si at vi går 2 til høyre og 1 opp. 2 til høyre og 1 opp, 2 til høyre og 1 opp. Så vi vil få en linje som går noe sånn som det her. Så de krysser også hverandre i det punktet der. Og det kan vi jo regne ut, fordi vi har jo y er lik minus en halv her. Og hvis vi setter inn det i den første ligningen, så får vi x minus 2 ganger minus en halv. Det er altså y omskrevet, er lik 4. Vi får x pluss 1 er lik 4, som da gir x er lik 3. Så det vil si at de to linjene krysser hverandre i det punktet der x er lik 3 og y er lik minus en halv. Og det ser vi jo hvis vi går 3 til høyre, og en halv ned, så skulle det vært nøyaktig der at de har krysset hverandre. Det var bare jeg som sugde litt og tegn. Så da vet vi at systemet er bestemt. Og løsningsmengden skal vi skrive på den fancy måten for x og y, slik at x er lik 3 og y er lik minus en halv.